har jeg endelig fått lest grundig boka som statsviter og tidligere stortingsrepresentant Jette Christensen har skrevet, som heter Demokratiet, det er oss. Og jeg synes det har vært en ganske spennende gjennomgang av status for styresettet vårt. Og det har gitt meg noen bekreftelser på egne oppfatninger, og så har det også gitt meg noen muligheter for videre refleksjoner. Og jeg kan anbefale å bruke tida på å lese den. Så må det legges til at jeg tror man også må kunne litt grunnleggende som politikk og rettsstatsdiskusjoner, og demokratiteori og offentlig forvaltning for å klare å følge med på det vi kaller for de overbyggende diskusjonene, som går over flere kapitler. Klarer man å trekke ut det, så vil det være en knallgod bok, og du vil ha mye glede av å reflektere over det. Noen av de her overbyggende diskusjoner som jo at jeg reflekterte, er jo når Jette skriver i en av bøkene, så står det at noen ganger så peker politikere på en samfunnsutvikling ingen vil ha, og sier det er ikke noe å gjøre ved. Hun skriver også at det største problemet ligger i situasjoner der alle ønsker endring, men ingenting skjer, selv om planer og vedtak blir gjort da. Og det viser egentlig at demokratiet blir svekket når det ikke ser ut til å fungere, når det blir en sånn avmakt. Og denne avmakten, tror jeg, synes jeg, det blir skrevet om i boka sterkt om i flere runder. Jeg har jo som tidligere folkevalg selv følt på det, som lokalpolitiker, der jeg føler at jeg kan ikke gjøre noe med sakene. Jeg ser problemstillinger, men jeg får ikke gjort noe med det. Og det skaper avmakt hos politikere, det skaper avmakt hos innbyggere, og da får du slagord som ja, gi vår stammakt tilbake og make America great again. En annen diskusjon som er sånn overbyggende er den her manglende gjensidige tilliten, altså mellom velgere og mellom politikere. Og det er når politikere kanskje har for stort tro på seg selv, og velgerne har for lite politisk som har selvtillit. Og så har man igjen lite tillit til hverandre, så står vi overfor det hun dette kaller for en molotov-cocktail for demokratiet. Og denne tilliten blir mindre, og hun viser til flere eksempler som jeg synes er tankevekkende. Så peker hun også på at skal velgerne godta en avgjørelse, en politisk avgjørelse, så er det mer tilbøyelig til å akseptere den om det fatter en gruppe velgere, eller unnskyld, en gruppe politikere som er sånn som dem selv. Og nå kjenner man seg igjen i politikerne. Avstanden er for stor, og det blir et elitekorps som velgerne ikke har tillit til. Da. Og samtidig så opplever vel velgerne at man har en politisk kommunikasjon som er tilpasset til hva man tror velgerne vil høre på. Altså, det blir kommunikasjonshåndtert, og ikke nødvendigvis snakke om det som trengs å snakke om, og velgerne mister derfor enda mer tillit. Da. Og det er et problem med demokratiet. Jeg tror også at det er en beskrivelse av hvorfor Arbeiderpartiet sliter, uten at jeg skal gå særlig videre inn på det her. Der boka er sterkest, så er det der intervjuene som er gjort med vanlige velgere. For det gir ganske sånn konkrete beskrivelser som viser til akkurat de her overbyggende diskusjonene, og peker på det her med avmakt og manglende gjensidig tillit, som jeg synes er en bra beskrivelse. Noe av det jeg savner kanskje i boka er jo da hva sosiale medier og ny kunstig intelligens har å si for samfunnsdebatten, og hvordan den nå påvirker selve politikkutformingen. Og det har noe å gjøre med at jeg er veldig opptatt av det selv. Altså, jeg skrev masteroppgaven min om det, og vil nok i alle bøker ønske det mer. Uansett så har Jette fått fram hovedpoenget, og det er jo at det svekker tilliten til deliberasjonen som foregår i samfunnsdebatten, da. Og dermed også til politikere og institusjonene selv. Da. Så skjer det også ganske mye i diskusjonene og utviklingen av kunstig intelligens for tida. Det er nettopp blitt avdekket at den danske statsministeren blir utsatt for deepfakes av Dansk Folkeparti. Sånn at når boka ble skrevet i 2023, så var mye av dette ikke aktuelt, og den ville kanskje hatt større mer av det hvis det hadde vært skrevet nå i 2024 da. Et av de sitatene i boka synes er mest tankevekkende, det er fra intervjuet med Kjersti Løken Stavrum, som sier at hun mener at
politikerne alt for lite opptatt av teknologi og også da digitalisere, da. Fordi det lite stemmer å hente der. Og sånn som verden nå utvikler seg, så har vi altså et politiker som ikke henger med, og det er skremmende. Så oppsummert, en meget lesverdig bok, synes jeg da. Og dersom du bruker tida på å reflektere det og ikke skumme den, så vil den bidra til mye refleksjon. Så anbefaler den.